Vi har en overordnet verdi I dyrevernalliansen om at vi skal hjelpe de dyrene som trenger det aller mest. Og I landbruket finner vi enorme mengder dyr, så dette et viktig fokusområde for oss. Mye av drivkraften I arbeidet å se at flere dyr får det bedre, at de får være ute I sitt element, at de får vise omsorg, knytte bånd, akkurat slik som de skapt til. Når vi legger strategi for hvordan vi best kan hjelpe dyrene, ligger alltid faglige kriterier I bunn. Og det gjelder uansett hvordan vi jobber, om det med politiske prosesser I Stortinget, eller med næringslivet, eller ute på gård med bønder og dyr, sånn som her. Dyrene kan jo ikke tale sin egen sak, så det vår jobb. Og hos oss I Dyrevernalliansen jobber det både zoologer, sivilagronomer, veterinærer, fagfolk innen samfunnsvitenskap, og det betyr at vi har mulighet til å jobbe bredt og grundig med temaene som vi går inn I. Sammen har vi blant annet oppnådd at det blitt ulovlig å kastrere grisunger uten bedøvelse, Norges mest smertevoldende dyreforsøk blitt forbudt, og dyr har fått egenverdi I dyrevelferdsloven. Ja, for når alt kommer til alt, det viktigste at sånne som hun her får leve ut sine naturlige behov, får oppleve glede, får et liv verdt å leve. Det det handler om.